Jeg ble bortvist, holdt jeg på å si, eller kasta ut av Machu Picchu for det der. Halla, mormor. Da er klokka 16:30. Og vi er i Aguascalientes og skal nå opp til Machu Picchu. Mens vi spiser frokost og tar bussen opp og er klare til soloppgangen på Machu Picchu, så kan jo dere få lov til å se litt hva vi har gjort de siste dagene i Puno her i Aguascalientes i går. Jeg ble bortvist, holdt jeg på å si, eller kasta ut av Machu Picchu for det der. Sånn at nå er jeg på vei ut til hovedinngangen. Det er jo kanskje verdt det med det bildet, forhåpentligvis. Det ble bra. Men det er jo litt kjipt å avslutte Machu Picchu-karrieren med å bli kasta ut, så må jeg jo si det. Men. Alt for vloggen. Hvordan var Machu Picchu da, folkens? Ja, det er bra. Da er vi altså på vei hjem fra Machu Picchu. Urubamba, kjører gjennom Urubamba-dalen nå. Og skal tilbake til Cusco. En perfekt dag, må vi vel si. En perfekt dag.